Hallo alle sammen, det er Mattboksen her, velkommen tilbake til en ny episode av Pokémon Shield. Selv om det kanskje ikke virker som for dere, så er det faktisk over 3 uker siden jeg sist recordet denne episoden dette. Så det har skjedd litt av hvert siden den gang. Jeg har så klart ikke gått videre med storyen, men jeg har hengt en del i Wild Area. Så jeg har fått en del nye Pokémon. Jeg har gjort noen surprise raids online. Og jeg har levelet opp noen Pokémon og så videre. Så nå skal vi se på hvordan teamet vårt ser ut akkurat nå. Det er ikke sånn som dere husker det, for å si det sånn. Så la oss sjekke ut våre Pokémon. Og som dere kan se her, dette er en Pokémon vi ikke hadde sist gang. Det er en Corsola, som heter Coralene, som er en Ghost-type. Det er en Galarian Corsola. Så vanlig Corsola er vann og rock, men denne her er Ghost, for det er basically et dødt korallrev, basically. Og den har Shadow Ball, Ancient Power, Ice Beam og Curse. Veldig kult. Og så har vi Karpe her. Som, det er faktisk et event nå, hvor det er, eller jeg tror eventet er over, men det var et event der du kunne finne en gullmatchekarper i Max Raid Battle, så jeg fant den, fanget den og kalte den for Karpe, og utviklet den til Gyarados, så klart. Og den har Outrage, Earthquake, Waterfall og Crunch, og så har vi Gift Life, som basically er en utviklet Toxel, og jeg tror den heter Toxtricity eller noe, i sin utviklede form. Og så har vi Blaze som vanlig. Så har vi Snozzaline, som er en utviklet Blipbug. Hvis det er navnet på den. Den er Psychic og Bug, veldig kul. Og så har vi den siste flagget vårt, som er en Cosmos. Den fikk jeg faktisk, eller jeg fikk ikke denne da, men jeg fikk en sånn der Duraludon, som heter, i et Surprise Trade. Så jeg tenkte, kanskje jeg skal ha med en sånn. Så da, jeg fikk også en Ditto fra et Surprise Trade. Så jeg puttet en Ditto og en Duraludon i Daycare. Så fikk jeg et egg, og så klekket denne her. Så den er også med meg på laget. Men, det her er faktisk ikke det eneste laget mitt. For jeg har 2 lag. Og dette er lag nummer 1, og så et annet lag som er lag nummer 2. Så jeg kommer til å bytte litt på de innimellom. Så her skal vi ta en titt på lag nummer 2. Og det er Melkerull, som dere kan huske fra tidligere videoer, som har nå utviklet seg til å bli en veldig kul type, for å si sånn. Så har vi Nia da, som utviklet seg fra Larvitar til... Nå står det helt stille her. Pupitar? Jeg tror det. Så har vi Drake, som er en Charmander, som jeg fikk i en sånn surprise trade. Og så da breeda jeg den, for at jeg vil ikke ha med andre sin Pokémon, fordi... Hvis det er over en viss level, så vil jeg ikke gjøre det jeg sier, inntil jeg får de gymbadgene. Så derfor tenkte jeg å breede så mye bedre, for da er det min egen Pokémon. Så kan det være så høy level du vil. Så har vi Drogon, som jeg faktisk fanget selv, fordi den fant jeg i et Max Raid Battle, og det tror jeg er ganske sjeldne, faktisk. Så den skal ha med meg. Det er en drage- og ghost-type. Og så har vi Makrell, da, min trofeste Makrell. Fantastisk Pokémon. Og så har vi Pikachu, som også har vært med meg. Jeg tror det var alle på det laget. Ja, det var det. Og her har vi noen flere Shiny Magikarps, som bare er her i boksen. Men da, og ja, en ting til. Nå skal det sies at jeg har brukt noen av de. Men, som du kan se her, så er det ganske mange XP candies av varierte typer. Jeg kommer ikke til å bruke de akkurat nå, for jeg vil ikke være all for overpowered, liksom. Jeg vil ikke være level 100 før jeg tar 3. gym, liksom. Men jeg har de inntil videre, så jeg kan bruke de når jeg vil. Det er veldig greit. Eller hvis jeg finner en ny Pokémon jeg vil ha med meg, så kan jeg bare gi den masse XP candy. Ok, men da drar vi tilbake til der vi faktisk var. Ok, da er jeg faktisk tilbake der vi var i forrige episode, så la oss fortsette inn nå! Kjørte på en av en Shellos. Jeg kjørte faktisk på en Shellos i starten av hulen også. Ikke meningen. Ok, hva finner vi nede i hulen her? En Shootle som bare sto i veien. It just stood in my way. Shootle, setter ikke pris på sånn det. Faktisk gjør jeg ikke det. Run from battle. Jeg skal se hva som er til venstre. Høyre på godt norsk. Oi, nei! Hjelp! Hei! Der var du, ja. Der var du. Og dette er... Hvem er dette, da? Dette er... Railstaff Vincent. Ok. Og sånn Pokémon er det. En Drillbur. Og jeg har Coralene foran. Kanskje ikke det beste valget, men... la oss prøve. La oss bruke... Ice Beam, siden det er super effektivt. Dude. Det er frekt gjort. Ikke dygg ned når jeg skal... bruke Ice Beam. Det synes jeg var litt frekt, faktisk, for å være ærlig. Litt frekt. Au. Stakkars Coralene. Curse Body. Curse Body er dritig, da. Da kan jeg ikke bruke Dig. Ok, det er en veldig nice ability. Jeg er veldig glad for at Coralene har den abilityen. Fordi Coralene kunne også hatt weak armor, og det er ikke jeg noe glad i. For sånn at hver gang du blir treffet, så mister du defense, men du blir raskere. Men jeg føler ikke at det er noe vits, uansett. Jeg vil heller ha defense enn å ha speed, for å si det sånn. Så jeg synes ikke det er en bra ability i det hele tatt. Smackdown.
Ok, Coralina har faktisk ganske bra defense, føler jeg. Jeg føler at den kan klare seg ganske bra. Oh. Nice. One hit killer, Onyx og Drillbur. Ganske sterk, må jeg si. Ja, nei. Nå er jeg sånn level 33, og den var sånn 20 nå, da. Så, ja, ja. Men uansett. Jeg er litt sånn overpowered allerede, så... Gud vet hva som hadde skjedd hvis jeg faktisk hadde gitt alle mine XP candies. Hvert fall Sand Tomb. Et middelmådig angrep som jeg ikke kommer til å bruke. Og her har vi hjelp! Kom deg vekk for om jeg ikke prøver å spise meg. Hva er det som er bak her? Oi, det er hivet i skall! Vent. Jeg må tilbake. Takk for at du hjalp med treningen min, Team Yell, men jeg må si... Men jeg kan ikke tilgi at dere kommer i veien til en Karkul som er hardt i arbeid. Vi kom ikke i veien hans. Vi prøvde bare å heie på den. Fortsatt så knuste oss i den Pokemon-kampen, så det er på tide at Team Yell stikker av gårde og gir moralboost et annet sted. Heie er en ting, men man skulle ikke komme i veien av hardt arbeid. Det er Kabu. Wow, han er helt syk. Ikke rart at han er flammetype gymlederen. Ah, du er trenerne som er endorsa Leon. Hopp på matboksen, er jeg korrekt? Jeg bare trente litt til det siste øyeblikket, så jeg kan garantere dere en perfekt match når jeg kjemper mot dere i gym-challengen. Jeg spesialiserer meg på flammetype Pokémon, og vanntype Pokémon i Gallery Mine nummer 2 er en perfekt motstander å trene mot. Uansett, det begynner å bli sent. Bare gå rett ut av denne minen, så kommer dere til Motostoke. Få dere en god natt søvn på hotellet, og pass på at dere er i toppform. Kom igjen, Karkul. På tide å dra hjem. Jeg skal passe på at du kommer deg dit trygt. Vi kommer til å være i fyr og flamme i morgen. I morgen. Jeg husker at Lee snakket om Kabu. Han sa at det er mange gymledere som gir opp fordi de ikke kan slå han. Åh, nå blir jeg helt fyrt opp også. Den Karkulen fra før. Jeg regner med at den må ha vært her for en jobb. Du vet om pokejobs nå, ikke sant? Så klart så gjør du det. Nå, jeg er klar. Jeg stikker til Budu Drop-In og får noe søvn. Kom i morgen, så... Nei. Når morgendagen kommer, så bør flammegymlederen Kabu være klar, for jeg kommer foran. Ok, nå fant ikke jeg ut hva som var i den hulen der inne da, men det får bare være... koffing. Vet du hva? Jeg kjøpte faktisk en del Quickballs i Wild Area mot sånne... Hva heter det? Hva heter det? Det er en ting... Som heter noe. Så mye som... Watt? Ja, Watt tror jeg det var. Jeg kjøpte sånn 40 quickballs eller noe, så da har jeg en del quickballs. Så da kan jeg bare fange alle pokémon jeg vil, uten noe stort problem, forhåpentligvis. Så det er ganske kjekt, egentlig. Jeg har litt lyst på en koffing, fordi Galarian Koffing er egentlig dritkul. Jeg vet ikke om dere har sett den, men det ser basically ut som... Eller Weezingen er liksom basically... To sånne peis, hva heter det? Som står på toppen av taket. Hva heter det da? Sånn der... Pipe heter det. Det er to piper som kommer luft ut av, basically. Og så er det mustasjer, så klart. Fordi barter er jo veldig engelsk, holdt jeg på å si. Der fangte vi koffing, veldig kult. Jeg kommer nok ikke til å bruke koffing, men jeg ville bare fange den for det. Siden den var her, liksom. Jeg tror ikke jeg har den. Hvis jeg ikke fikk den surprise trade, da. Nei, det gjorde jeg ikke. Så da har vi en poison. En koffing, mener jeg. Sorry, det er litt sent på dagen. Jeg er litt sliten. Og en pokeball! Så hvis jeg snakker litt sånn rubbish, så er det derfor. Ja da! Ok, den skal noen få med en gang. Ikke at jeg trenger så mye penger, da. Jeg har 1,1 million penger. Så egentlig så er det ikke noen krise. Men det skader jo ikke å ha litt mer, ikke sant? Så la oss gi amulettpengen til, ja. La oss gi den til Coralena nå, siden hun er liksom først i kampen. Hearthstone, har vi noe som bruker noe særlig steinangrep? Egentlig ikke. Så tror vi sparer den. Så kan vi ha lin til noen andre. Jeg har sykkel, altså jeg trenger ikke å løpe. Ok, jeg trener, men vi kan jo prøve ut noen av de andre pokémon også.
Ok, la oss kjempe mot henne, og jeg putter ut Gyarados først. Så vi kan teste ut Gyaradosen. Unge Pokémon-trener, vil du ikke glede meg med en kamp? Ok, gamle dame, la oss gjøre det. Du er utfordret av Madame Caroline, eller Caroline, som på godt engelsk, Yamper. I en luksusball, faktisk. Luxury ball. Men jeg har en karpe, en rød karpe, som er shiny. Intimidate, ok, egentlig så er Yamper fire ganger super effektiv mot meg hvis den bruker et lynangrep, men jeg satser på at jeg tar den ut før den rekker å gjøre noe som helst. Kom igjen, Gyarados, bruk Earthquake. Ok, very nice, very nice. Du er veldig flink, Karpe. Jeg har troen på deg. Ok, hennes siste Pokémon, hva er det for noe, tror du? Det er en Swoobat. Ok, den er Psychic, så hvorfor ikke sende ut Korallene. Og så får vi litt ekstra penger i samme slengen siden hun har en Amulet Coin på seg. Den ser veldig trist ut, altså det er litt trist. Sånn skjer. Subat. Ok, la oss bruke en Shadow Ball. Confusion. Ja vel. Men Korallene er en tank. Korallene er en ganske bra tank, faktisk. Nå kan det også være at jeg er sånn 10 leveler høyere enn deg, men samme det. Der besøkte vi Subaten. Very nice. Indeed. Ingen levelet. Det virker som at du er ganske vant til Pokémon-kamper. Og da fikk vi 9600 kroner, så vi basically Amulet Coin dobler pengene man får, så veldig nice. Og da, enda en trener. Ok, la oss prøve en ny Pokémon da. La oss sende ut Cosmos. Så la oss putte den først, og så slåss vi mot denne polismannen her. Hello, hello! Nei. Hei, hei. Hva er alt dette her da? Vil du ha en prat med en politimann? Eller noe sånt? Jeg vet ikke helt. Jeg prøvde å oversette så godt jeg kan. Han ser litt for glad ut. Jeg vet ikke, det er bare... Jeg liker ikke helt hvordan politimennene i Pokémon Sword & Shield ser ut. De er litt sånn creepy, faktisk. Det er sånn der... Det smilet ser veldig unaturlig ut. Jeg liker det ikke. Å nei, det her er ikke bra egentlig, for Growlithe er jo flamme, og det kan smelte meg som er metall. Men la oss bruke... Nå er jeg usikker på om jeg faktisk... Jeg må sjekke om Cosmos har best attack eller special attack. Jeg tror den har best special attack, men jeg er ikke helt sikker. Ja. Growlithe var ingen fare i det hele tatt, fordi vi slo den på ett angrep. Det var alt den hadde. Ja, ok. Liksom, jeg bryr meg ikke så mye om jeg har Amulet Coin først eller ikke, for jeg har, som sagt, veldig mye penger. Men jeg skal sjekke uansett hvordan det går med... attacken til den her. Om det er special attack eller vanlig attack som er best. Ok, det ser ut som... Den har faktisk boost i... attack. Jeg tror rød er bra. Så den har bedre attack og dårligere speed, men uansett er special attacken høyere. Så jeg tror jeg kommer til å lære en special attack uansett. Og her er vi på den andre bruen, og det er masse ting som ligger rundt omkring her. Sikkert masse fjærer. Hellfeather, Cleverfeather, bla bla bla. Jeg tar den med meg. Jeg kan jo gi... hallo, hva skjer? Ok. Ikke så spennende. Nå er jeg i hvert fall tilbake inn i Molotostoke, men jeg skulle gjerne ha healt opp inn i Pokémon, egentlig. Men jeg tror det er et Pokémon-senter her oppe også, så la oss gjøre det først. Og så skal vi også inn der da, så klart. Men aller først så trenger jeg å heale opp mine Pokémon! Ok, da har jeg healt opp mine Pokémon, så da tror jeg det er på tide å gå til hotellet og få en god natts søvn. Så la oss gå til Beaudou Drop-In. Utfordrer matboksen, ikke sant? Ut og gir litt... ut og gir alt, selv så sent? Hei, hjelp meg med noe for et sekund. Jeg vil se om jeg er klar for det neste steget i gymutfordringen. Sjukt! Du har litt kamp i deg, du! Jeg kommer til å føle meg forferdelig hvis jeg taper. Men det er ingen måte at jeg kommer til å tape. Ok, så her har vi vår første kamp mot Pokémon-trener Marnie. La oss bruke Shadow Ball. Oi! Men Krogunk brukte Sucker Punch først.
Shit, det hadde jeg ikke regnet med. Kom igjen, Korallene. Vis meg hva du kan gjøre. Du, Shadowball ser egentlig dritkult ut. Nice. One hit KO. Hennes neste Pokémon en Scraggy. Vi fortsetter med samme taktikk. Bruk Shadow Ball. Oi! Du, jeg har egentlig ikke tenkt over det, men Marnie har jo mest sannsynlig masse Dark-type Pokémon. Så det burde kanskje ikke hatt Coraline ute først, egentlig. Når jeg tenker over det på den måten. Du, jeg digger faktisk veldig godt battle-musikken til Marnie. Den dritkul. Ok, men la oss bytte Pokémon, for dette gikk ikke så bra. La oss bytte til Snåsaline. Jeg har ikke brukt henne enda, så hun trenger litt tid i rampelyset henne også. Kom igjen, Snåsaline. Du, den ser egentlig dritkul ut. Den veldig sånn wicked. Den veldig sånn alien-aktig. Oi, hva det med meg å velge feil type combo hele tiden? Det ikke bra i det hele tatt. Men jeg tror Bug skal være superfekt mot den, så la oss bruke Struggle Bug. Bare for å prøve. Nei, det var ikke super effektivt i det hele tatt. Ja, men det går bra. En headbutt. Okay, la oss bruke en struggle bug til. Men jeg er litt usikker på sånn... Jeg tror Scraggy dark og fight. Jeg tror bug bra mot dark. Jeg ikke helt sikker. Men jeg tror fight not very effective. Så derfor blir det normal, tror jeg. Ok, Morpeko. Ok, la oss sende ut... La oss sende ut Karpe. Det hadde ikke vært noe morsomt hvis ting stoppet nå. Det derfor vi ikke gir opp. Ok, la oss bruke en Earthquake. Det burde ta... Kaka på Morpeko. Jeg føles litt synd på den, egentlig. Den lille søte skapningen der, og så blir den bare tatt av et eneste Earthquake fra min Gyarados. Det litt trist, egentlig. Og Blaze blir level 34. Og Karpe vil lære Aqua Tail. Men jeg tror den har bedre angrep. Nei, Waterfall bedre, så jeg gir ikke å lære Aqua Tail. Det slo meg. Jeg regner med at du ikke må være så dårlig, da. Ok, jeg burde gå til sengs og hvile til i morgen. Du burde få deg litt søvn, du også. God morgen, matboksen. Den vennen din dro allerede til neste gym. Kabus Likard skal hjelpe mot han, men jeg hadde noen flere kopier, så jeg skal gi deg et. De gir deg et. Ikke se så glad ut, det ikke noen stor deal. Ta dette også. En liten greie for at du slo meg i kampen i går, eller for kampen. Du kommer nok ikke til å ha noen problemer med å slå den flammemannen, Kabu, ikke sant? Hvorfor drar du ikke til Motorstock Stadium og får en badge med en gang? Ok, folkens, jeg tror dette alt for denne episoden av Pokémon Shield. Da ser dere i neste video, og da skal vi utfordre Kabu i hans flammegym. Så da ser dere da. Ha det bra.